jeg var liten, så ønsket jeg alltid at jeg kunne stoppe tida, for jeg syntes det gikk så fort. Jeg ville ikke bli voksen, jeg ville få bli barn. Men etter jeg begynte med fotografi, så fant jeg at jeg kan jo stoppe tida med bildet. Og det liksom det som gjør meg så engasjert, det at du kan fryse tida. Som sier at å leve er å gjøre seg selv sårbar. Det er veldig fint bilde på den sykdommen min, for når du ikke spiser, så skrur du av følelser. Følge lega, så skal det gå an at jeg kommer i pubertet selv med 28 år. Som det høres veldig rart ut. Men da må kroppen få nok næring over tid. Jeg har jo vært døden nær mange ganger, og det er jo en form for sakte selvmord, egentlig. Mens nå, det siste året, så har jeg tenkt sånn, uff, jeg må bli freskere, for fanken tenker om jeg dør, jeg har jo så masse jeg skal gjøre med de bildene mine. Mitt store prosjekt er egen utstilling med selvportretter, så jeg har veldig mye jobb, og den skal du smelle ta. She is an amazing talent. One of the greatest talent. Maybe the greatest talent I've ever seen. Skammer du deg, du da? Nei. Stolt. Modig. Ikke sånn der, når jeg akkurat er her nå. Livet er jo egentlig en helt sånn vidunderlig, gåtefull, fin gave vi får. Men det er så vanskelig å gi livet rom til å bli hva du vil. Thank you.